Paulus fikk en spesiell åpenbarelse, og hvis han ser på den, Kolossenserbrevet i det første kapitlet, 24. vers. Det er det Paulus sier noe merkverdig. La oss ta 24-28 vers. Nå gleder jeg meg over mine lidelser for dere, og utfyller i mitt kjøtt det som ennå fattes i Kristi trengsler, for hans legeme som er menigheten. Hva er det Paulus mener her? Det er veldig dype ting i det som Paulus sier her. Og jeg skal ikke gi meg til og har ikke lys over de dybdene som den ligger i alt det. Men hva er det som kan gjøre at Paulus sier at han utfyller i sitt kjød det som ennå fattes i Kristi trengsel? Ja, det er mange sider ved den saken. Men jeg skal ikke ta tid til å slå opp eller lese det. Men du kan lese alt det som Paulus utsto i sitt kjød for hedningene. Under sin reise, og han reiste aldri og forkynte. Paulus reiste aldri og forkynte i Jødland i Israel. Han reiste aldri og forkynte, men han reiste rundt i hele Lille Asia, i Romerriket. Han reiste land og strand rundt. Han var ofte i fare i elver. Han var i fare i hunger, i nakenhet. Han ble hudstrøken og alt dette her. Hvorfor gjorde han det? Han reiste på steder og på veier som Jesus aldri hadde gått. Han led på grunn av forkynnelsen til hedningene, led han ting som Jesus aldri hadde lidd. Ser du? Derfor skal vi si at den visjonen om å bringe evangeliet til hedningene brakte lidelser innover hans kjød, som han sier, det var med å supplere Jesu lidelser. Jeg utfyller i mitt kjød det som ennå fattes i Kristi trengsler for hans legeme som er menigheten. Jesu hele forkynnerkraft, hans liv på jorden, 33,5 år, var rettet mot jødene. Jødene, jeg er sendt til jødene, til de fortapte. Paulus sier, det Jesus satset sin liv og sine krefter og spott og hånd, det var blant jødene. Men jeg sier han, jeg utfyller det som fattes i Kristi trengsel, for jeg gjør det for legeme av menigheten. Hedning i menigheten. Som han sier, hvis tjener jeg blitt etter den Guds husholdning som er meg gitt blant dere, det vil si å fullføre Guds ord, den hemmelighet som har vært skjult fra alle tider og slekters opphav, men nå er blitt åpenbart for hans hellige, for hvem Gud ville kunngjøre hvor rik på herlighet denne hemmeligheten er blant hedningene. Det er Kristus i blant så her, i eder, håpet om herlighet. La oss gå videre og komme det samme med Efeserbrevet. Efeserbrevet 3. kapittel, og vi må lese. Derfor bøyer jeg mine knær, jeg Paulus Kristi Jesu fange, for eders skyld i hedninger. Det var noen som spurte meg her i dag ved middagen. Hvorfor, sier Jesus, jeg beder for dere, jeg beder ikke for verden. Han sier, jeg beder for dere. Han står ansikt til ansikt med en flokk jøder. Han sier, jeg beder for dere. Jeg ber ikke for verden. Hva sier Paulus her? Han sier nesten det motsatte. Jeg ber for dere hedninger. Jeg ber ikke for jødene. Det er litt stygt å si det sånn. Men han sier her, derfor bøyer jeg mine knær. Jeg, Paulus Kristi Jesu fange, for eders skyld i hedninger. Om jeg ellers har hørt om en husholdning med den Guds nåde som er meg gitt for eder. Han er gitt en husholdning og et spesielt budskap som kalles Paulus eget evangelium. At han ved åpenbaring har kunngjort meg hemmeligheten, således som jeg overfor har skrevet med for, for at dere, når dere leser det, kan kjenne min innsikt i Kristi hemmelighet, som i de forrige tidsaldre ikke er blitt kunngjort for menneskens barn, sånn som det nå er blitt åpenbart for hans hellige apostel og profeter i ånden, at hedningene er medarvinger og hører med til legeme. Del med i løftet i Kristus Jesus ved evangeliet, hvis tjener jeg er blitt det, etter den Guds nåde, gave som er gitt ved virksomheten av hans vakte, meg den aller ringeste av alle de hellige, ble denne nåde gitt å forkynne hedningene, evangelium Kristi urensagelige rikdom, og opplyse alle om hvorledes husholdningene med den hemmelighet som har vært skjult fra evige tider i Gud, som har skapt alt. Det er en fantastisk hemmelighet som Paulus hadde fått, at vi er med i Israels borgerskap.
At vi blitt med, vi blitt med i borgerskapet. På en åndelig måte vi overført inn i et åndelig borgerskap, og det har jeg talt veldig mye om i min forkynnelse av Abrahams ett. Men hvis du leser det andre kapittel og 11. vers, for eksempel i Efeserbrevet, så sier han, kom derfor i hu, at dere som fordom var hedninger i kjøttet og ble kalt uomskårne, med den såkalt omskjærelse på kjøttet, den skjøres med hånden at de på den tid stod utenfor Kristus, utelukket fra Israels borgerrett og fremmed for paktene med dens løfte, uten håp og uten Gud i verden. Men nå i Kristus Jesus er dere som fordom er langt borte, kommet nær til det Kristi blod. For han er vår fred, han som gjorde de totlett og nedre gjerne skilverk fiendskapet, i den ved sitt kjød avskaffet en lov som kommer bud og forskrifter, for at han ved seg selv kunne skape de to jøder og hedninger altså, til et nytt menneske, i det han gjorde fred og forlike dem begge i ett legem med Gud ved korset, i den på dette drektes fiendskapet. Han kom og forkynte fred for dere, altså jødene, for dere som var langt borte, altså hedningene, og fred for dem, jødene, som var nær ved. Sånn er det verset skal forstås. For ved ham har vi begge, både jøder og hedninger, altså, adgang til Faderen i en ånd. Kan du si, kjøpte han oss inn i Israels borgerskap? Ja, visst. Kjøpte han oss inn i rettighetene til det fremtidige riket i tusenårsriket? Ja, visst. Vi lever i velsignelsen av Guds rike inni oss. Men den dagen som riket skal opprettes for Israel, skal vi da bare stå på utsiden og se jødene innta det riket? Nei, det er vi som skal være konger og regenter i det riket. Så når vi har fått del med Israel i borgernes rettigheter, så er det noe mer enn de som kommer inn på slutten av trengselstiden. Vi skal være konger og prester i det riket, sier Herren. Evangeliet om riket, som Jesus forkynte, som jeg leste i sted, det er synd, at, men det husker sikkert Paul Matteus, 4. kapittel og 23. vers, at han reiste rundt i bygdene og forkynte evangeliet om riket og helbredet de syke. Det er litt forskjellig fra det som vi leser om i Romerbrevet, som vi leser om her, men som vi også kan se i Romerbrevet. I Romerbrevet 2:16, der er det Paulus taler om dommen en dag. Dommen over hedningene. Han taler om dommen over hedningene. Han taler ikke om dommen over jødene, men han taler om dommen over hedningene. For han sier i det 14. verset i Romerbrevet 2, for når hedningene som ikke har loven, av naturen gjør det loven byder, da er disse som dog ikke har loven seg selv en lov. De viser at lovens gjerninger er skrevet i deres hjerter, i det også deres, altså hedningens samvittighet, gir sitt vitnesbyrd, og deres tanker og innbyrdes anklagerne også forsvarer dem, på den dag da Gud skal dømme det skjulte hos menneskene etter mitt evangelium. Ser du? Mitt evangelium ved Jesus Kristus. Jødene skal dømmes en dag fordi de ikke tok imot budskapet om riket, som er Jesus Kristi evangelium. Hedningene skal dømmes fordi de ikke tok imot det som Paulus sier, mitt evangelium. Ser du det? La oss gå til 2. Timoteus 2:8. Der står, kom Jesus Kristus i hu. Han som er oppstanden fra de døde, av Davids ett, etter mitt evangelium. For hvis skyld jeg lider ordentlig til dette å være bundet som en ugjerningsmann, men Guds ord er ikke bundet. Ser du det? Han sier at Jesus oppstod etter hans evangelium. Er ikke det veldig rart? Paulus kom jo inn lenge etter Jesu oppstandelse, sa han. Om disse tingene skulle vi hatt bedre tid. Men la meg bare si det så kort som det. At hovedtyngden i Jesu forkynnelse lå aldeles ikke i forkynnelse hans lidelse og død. Jesus gikk ikke rundt og helbredet de syke, som jeg sa, fordi at han var slått og gjort elendig på Golgata. Han helbredet dem før hans legem var knust. Han ble såret for overtredelser, knust for omvendtgjerninger, straffen opp av ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Ja, men de som ble helbredet mens Jesus gikk omkring på jorda, nei, ble helbredet på grunn av hans sår. Han hadde jo ikke hengt og fått noen sår enda. Men Paulus bringer altså inn et budskap som går fra oppstandelsen og videre. Han sier, han som er oppstått fra de døde av Davids ett, etter mitt evangelium. Paulus evangelium tar ikke utgangspunkt i Jesu forkynnelse for jøden om riket frem til Golgata. Det er uhyre sjelden, for nesten ikke å si aldri, at Paulus siterer noe av det som Jesus forkynte. Han forkynner nesten aldri noe av det som Jesus forkynte. Kan du vise noe som Paulus siterer fra det Jesus sa?
Ingenting. Budskapet til hedningene er et budskap som strekker seg ifra det at Jesus døde på Golgata for hedningene, oppsto for dem, til veiebrakte veien, og så kommer resten av forkynnelsen som en åpenbarelse, en husholdning som er meg betrodd, sier han, og det kaller han mitt evangelium. Min forkynnelse av Jesu oppstandelse, mitt evangelium, som jeg har fått av en åpenbarelse. Vet du at da Jesus forkynte, så forkynte han aldri i går, så gjør, aldri at han skulle lide. Først i Matteus 16 antyder han bare forsiktig overfor sine disipler at menneskesønnen skal gå opp til Jerusalem og forkastes og lide meget og forkastes av denne slekt. Da har vi egentlig reagert i dette med ingen lønne ved å fare sted. Det skal vi sørge for. De skjønte ikke noe av den siden som profeten har talt om lidelsen. De hadde ikke hørt noe om det. Like før Jesus altså skal gå til Jerusalem, så åpenbarer han for sin disiplen at han skal lide og forkastes. De hadde ikke hørt det. Men for hans forkynnelse gikk ikke på den siden. Hans forkynnelse gikk på riket for Israel. Han forkynte bare i bitteliten grad Jesus sitt eget forsoningsverk. Bare gå gjennom Jesu forkynnelse, skal du se hvor bittelite han toucher inn på forsoningen. Det rike, og rikets velsignelse han taler om. Han var kommet for å forkynne riket for Israel, mens Paulus forkynner sitt evangelium. Skal vi ta et ord som jeg har notert her med fra Romerbrevet 16. Da skal du se at Paulus setter selv et skille mellom Jesu forkynnelse og sin forkynnelse. Men la meg aldeles ile til å se, ikke noe skille som det var noe motsetningsforhold. Men Paulus supplerer, bringer en større forståelse. Det er akkurat som når Paulus døpte om igjen de som var døpt med Johannes nå. Var det motsetningsforhold? Var han en fiende av Johannes, som sa det en dumme Johannes, han døpte på en helt gal måte? Det var jo ikke det, men det var jo en supplering. Han brakte inn noe nytt i dåpen som ikke Johannes hadde sett. Og det som Paulus bringer inn, det er noe nytt i forkynnelsen. Ikke som ikke Jesus hadde sett, men som Jesus ikke var satt til å forkynne. Det var ikke hans oppgave. Han var utsendt til det fortapte foran Israels hus. Mens Paulus var sendt til hedningene. Hvor er vi som er her i dag? Men her er det i det 25. verset i Romerbrevet 16. Men han, det vet jeg, Paulus sier, men han som er mektig til å styrke dere etter mitt evangelium og Jesu Kristi forkynnelse. Efter åpenbaring av den hemmelighet som har vært fortidd i evige tider. Men nå er kommet for lyset ved de profetiske skrifter, etter den evige Guds befaling kun gjort for alle folk for hvilke troen syder. Han, den ene vise Gud, ved Jesus Kristus. Der er ære der lever. Amen. Ja? Ser du det? Ser du at Paulus bringer inn mitt evangelie og Jesu Kristi forkynnelse? Det er to forskjellige sider som utfyller og tilsammenbringer det store budskapet. Pris det her. Du kan si budskap om riket til Israel. Jeg sier det en liten ting. Budskap om riket til Israel hadde ikke med seg lidelsen. Så det. Bare i små setninger betrodde Jesus disiplene sine at han skulle lide. Det sier han aldri i sin forkynnelse. Men bare i små glimt. For det var budskap om riket. Og det som jeg ville si det nå, vet du det? At de retningene i vår tid som forkynner budskap om riket, Guds kongerike sankum, de har liten bruk for budskap om lidelse. Korset, døden, begravelsen, dåpen har liten plass i den forkynnelsen. Har du merket det? Lidelsesiden tas ut, og det bare presenteres helbredelse, økonomisk velsignelse, styringsvelsignelse, overordnet, ikke sant? Kontroll, hele, og kunnskap, og alt dette veldige, herlige forkynnelsen. Mens lidelsen er fjernet. Vet du, hvor kan du da begynne å skjønne? Hvorfor disse som forkynner riket hele tiden stiller så store spørsmål sender vi Paulus? De forkynner nesten ikke Paulus. De liker ikke Paulus.
For de synes at det han forkynner stemmer så lite med deres rike forkynnelse. At når jeg er skrøpelig, da jeg er sterk, det er ikke noe som står i tekstrekken til herlighetsteologene. Neida. De plukker ut tusenårsrikes tekster og anvender dem. Og Paulus ble fremmed for dem. Paulus budskap til hedningene, det ble fremmed for dem. For de har sett seg selv. De ser på seg selv som jødene, som allerede nå kan begynne å sole seg i tusenårsrikes velsignelse. Men det som er det alvorlige, de vil bare ha jødeevangeliet og budskap om riket. Men løftene til Israel, de står enda igjen å fylle, og en hel masse av dem som er notert her, får ikke tid til å gå inn på det. Men la oss forstå denne todelingen som jeg vet inne på her. La oss forstå det. Det er en todeling, og det er mange sider av dette som gjelder både jøder og hedninger, bare forstå det riktig. Ta med for eksempel som det var i Noas dag, som det var i Lots dag. Det forkynner Jesus. Matteus 24. Gjelder det jødene eller gjelder hedningene? Visst kan vi sammenligne vår tid med Noas dag. Men det gjelder like så mye jødene i trengselstiden. Like før riket skal opprettes på ny. Den syvårige trengselsperiode. Når vannflommen, med andre ord trengselstiden, ruller inn over verden. Du må huske at Noah var den åttende. Vi er i Enoch, vi er den syvende. Er det? Enoch var den syvende, og vi er i den syvende. Vi er blant dem som skal rykkes vekk før trengselen kommer. Det var Enoch som ble rykket vekk. Er det sant? Han så ikke trengselen, han ble rykket vekk før trengselen kom, men han preka masse om trengselen. Men han ble rykket vekk før trengselen kom. Han er et bilde på Guds menighet. Så kommer Noah som opplever trengselen, men som opplever at midt i trengselen er det ingen trengsel. Som opplever at trengselen, og på samme måte, så kan vi si at vi kan bruke Noah som et bilde på oss. Mens trengselen går over jorda, så er det en kraft som løfter oss over trengselen og bevarer oss der oppe inntil trengselen er ferdig, og så kommer vi ned på jorda, for det er jo det vi også. Vi er vekk fra jorda mens trengselen er der, og kommer ned på jorda, en ny jord. Sånn sett kan du bruke det bildet på oss. Men primært, og det er det vi frem til, så hører det til budskapet om riket. For Noah er den åttende, og vi er i Enoch den syvende som rykkes vekk. Men dette bildet, hvordan skal det bildet om Noah brukes som jødene? Jo, det skal brukes som jødene, for under trengselen så bevarer Gud de utvalgte blant jødene. En hel masse av Noahs familie og slekt forgikk, men de utvalgte av Noahs hus, de ble med i arken. Og mens trengselen, den store trengselen, gikk over jorda, så sier jo Herren at han skal ta de utvalgte iblant jødene, og så skal jeg finne et sted til dem, hvor jeg skal holde dem i livet og forsørge dem i 1260 dager. Sånn. Så Gud skaper en ark til sine jøder under den store trengselen. Skaper Gud en ark til dem i 42 måneder. Skaper han en ark til dem som han bevarer dem og gir dem alt hva de trenger. Mens trengselen pågår. Sånn. Så kan du se oss som Lot. At Lot er et bilde på menigheten. At menighetene, at budbringerne fra Herren kommer og forkynner såpass kraftig at de forstår at vi må komme oss ut her fra verden og synden og dommen før den kommer. Og så berges de i byen Soar og berges der. Mens ild og svovel regner over snoren. Sånn sett kan du si, det er et bilde på menigheten. Men det er også i like måte og primært sett et bilde på Israel. Og et bilde på riket, at midt mens den store trengsels dom henger over og vil ha utryddet hver eneste jøde, hvis det hadde stått til antikrist, så snapper Herren dem vekk og gjemmer dem på et ene sted, som ikke jeg vet hvor er. Men Bibelen sier at han skal gjemme dem på sitt sted, hvor han skal gi dem føde i 1260 dager. Ser du? Og så skal de tilbake igjen til Jerusalem.
Og egentlig så er det et bedre bilde. Fordi at det som skjedde nemlig, det var at det var jo ikke på langt nær hele Lots hus som ble frelst. Kona ble ikke frelst, svigersønnen ble ikke frelst. Det var bare Lot og hans to døtre som ble frelst. Tre stykker. Og de ble aldeles ikke rykket bort noe sted. De ble bare forflyttet til et annet sted på denne kloden. Så de opplevde at frelsen bestod i å bli satt ned et annet sted på denne kloden. Så tilbake igjen. Og slik er det med jødefolket. Sier med jødefolket. La oss lese fra Lukas evangelium 21-25. Og dette er klart at det kan vi ta til oss. Det kan vi ta til oss, og det har vi gjort, og det er rett også. Akkurat som Peter står frem på pinsefestens dag og sier det er dette som er talt ved profeten Joel. Alt i de siste dager. Eller om det skal skje deretter. Men Peter sier ikke det i de siste dager, så han skal utgjøre arm i noen over alt kjød. Du har lagt merke til at Peter siterer og feilsiterer Joel, har du ikke sett det? Han feilsiterer ikke, men han bare siterer for å markere at dette ikke er den fulle oppfyllelse. For Joel sier, og det skal skje deretter at jeg vil utgjøre min ånd. Altså uten mål, min ånd. Og det skal skje deretter. Og det som står foran er at jødene skal samles til sitt land og alt dette her. Og så deretter skal det skje at jeg vil utgjøre min ånd. Min ånd, sier han. Ikke av, men min ånd. Men når Peter står frem på pinsefesten, så sier han ikke det. Han sier, å, det skal skje. At jeg vil utgjøre av min ånd. Bare en delvis oppfyllelse. Han sier ikke min ånd, men av min ånd. Det er den del av åndsutgjørelsen som skulle gjelde hedningene. Så kommer den store, fulle utgjørelse som skal gjelde hele befolkningen. Men derfor kan vi også ta dette her på samme måte, at det er ting her som gjelder Guds menighet. Men det er ting som gjelder Israel. Landsbarn, se på det. Det er mange slike ting som vi kunne ha satt og sett på, som Jesus forkynner, rike for Israel, og som vi kanskje har tolket på vår måte. Men hvis vi ser litt nærmere på det, så gjelder det rike til Israel også. Og det skal skje tegn i sol og måne og stjerner. Og på jorden skal folken engste se fortvilelsen og hav og brenning og bruser. Mens menneskene faller i avmakt av redsel og gru for det som kommer over jordriket, for himmelens krefter skal rokkes. Og da skal de se menneskesønn komme i skyen med kraft og med egen herlighet. Men når dette begynner å skje, da retter det opp og løfter deres hode, for deres forløsning stunder til. Ja, så kan vi si selvsagt at ja, dette gjelder jo vår tid, hav og brenning og bruser. Men hvor er det blitt av tegner i sol og måne og stjerner? Hvor er det blitt av de tegner som er profetert om i Joel? Altså, månen skal bli til blod og røykstøtt og alt dette her. Hvor er det blitt av det? Den endelige oppfyllelse av dette er et ord som Jesus bringer til de jødene som er i trengselstiden mens hans menighet er i himmelen hos ham. Så bringer han i dette til jødene, han forkynner det til jødene, at på jorden skal folkene engstes i fortvilelse når hav og brenning og bruser, menneskene skal falle i avmakt av redsel og gru, det er antikristens rike som overbares, for det som kommer over jordene, himmelens krefter skal rokkes. Da taler om da, når hele verden er som en heksegryte og et ragnarokk, et inferno, og som en global ildovn. På den tiden, sier han, da skal menneskesønnen komme i skyen med kraft og med egen herlighet. Men det begynner å skje. Kan ikke du tenke deg at hvis du var noen av de jødene som er bevart hos Herren, som er et sted som er berett henne i ørkenen, hvor hun får sin føde av Herren, og hvor slangens pisk ikke når henne, og hvor slangen med sine ildsprutende tunge ikke når henne. Der sitter hun, jeg holdt på å si, berget med en vettskremte. Det larmer, bombeflyer og atombomber regner rundt på alle kanter. Hun sitter der berget, men hun vet at det er hav og brenning og bruser på alle kanter. Og tegn skjer i sol og måne og stjerner, slik som Bibelen sier det skal skje under trengsels, den store trengselstid. Kan du bare prøve å se det fra ditt annet synsvinkel? Menneskene faller i avmakt av redsel og gru. Og så sier han, men når dette begynner å se, da kan dere som sitter der i ørkenen, som får deres manna fra himmelen, se som Israel gjorde i gamle testamentet, dere som sitter der og venter på, dette kan vi kan ikke leve sånn resten av livet, men i 1260 dager, han sier når dette begynner å se, da kan dere løfte hodene for forløsningen stunder til. Hvilken forløsning? Forløsningen for Guds Israel under trengselstiden. Vi må ikke glemme det. Men vi kan ta til oss også.
Så du? Men det gjelder også Israel. Halleluja. Prise Gud. Paulus han siterte aldri disse skriftstedene, men Gud ga han en åpenbarelse som Jesus aldri talte om. Det vil si, jeg vil ikke si aldri, men som han bare helt sporadisk nevner, så vidt jeg vet, en gang. For han nevner det så langt som jeg har sett, så nevner han det en gang, og det er i Johannes 14, ikke sant? Og han sier det så hjerteforferdelse, ikke tro på Gud og tro på meg, min faders hus er det mange rom, har det ikke vært så, så har jeg sagt det, men jeg har bort for å berede sted, og når jeg har gått og har berettet sted, så kommer jeg igjen for å ta dere til meg, for at dere skal være der hvor jeg er. Der taler han jo om opprykkelsen. Men ellers bortsett fra det, så det er jo ikke Paulus, og disse evangeliene var jo alldeles ikke heller skrevet. Men det som Paulus fikk åpenbarelse om, det kan vi lese for eksempel i 1. Tessalonikerbrev. 1. Tessalonikerbrev 4:15, der Paulus har fått en åpenbarelse. Han sier i det 13. verset, for jeg vil ikke, brødre, at jeg skal være uviten om de hendes over det. Altså han skriver til menigheten av troende mennesker, åndsstøpt, tung og tydning, mangler ingen nådegave og alt sammen. Han skriver, det skal ikke være uvitende om noe som gjelder de hendes over det. Det var ingen som var uvitende om Herrens dag. Det var ingen av dem som var uvitende om at det skulle bli en oppstandelse på tidenes ende. Det var ingen av dem som var uvitende om det, hadde hele Bibelen prekt om. Men det som Paulus sier de ikke skal være uvitende om, det er at det kommer en oppstandelse, en oppbrykkelse før den store Herrens dag ved Hermageddon. Og før oppstandelsen etter tusen så gir vi den store hvite tronen. Der kommer en oppstandelse. Og så sier han her, for jeg vil ikke at jeg skal være uvitende, brødre, om de hensom, for de ikke skal sørge så løs som de andre som ikke har håp. For så sant vi tror at Jesus døde og stod opp, så skal også Gud, ikke Jesus, føre de hensom over det samme med ham. For dette sier vi dere med et ord av Herren, at vi som lever og som blir tilbake inntil Herren kommer, skal ingenlunde komme i forveien for de hensom over det, for Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop med overengens søster med Guds person, og de døde i Kristus skal oppstå. Dette skal vi som lever og som blir tilbake sammen med dem rykkes i skyet opp i luften for å møte Herren, og så skal vi alltid være med Herren. Trøst av hverandre med disse ord. Først går inn på 15, der taler du også om det. Du kan bare ta det ganske raskt. Først går inn på 15. kapitlet, hvor han taler om det 51. og 52. verset. Se, jeg sier det en hemmelighet. Grunnteksten sier et mysterium. Og det er en hemmelighet. Jeg sier det en hemmelighet. Vi skal ikke alle hensove. Men vi skal alle forvandles i et nu, i et øyeblikk ved den siste basun. For basun skal lyde, og de døde skal oppstå uforgjengelig, og vi skal forvandles. Han taler om en forvandling og et oppstandslegge, og i Tessalonikerbrevet om en opprykkelse. Priset være Herrens navn. Halleluja. Det er forskjellige ting som beviser at Jesus kommer før trengselen. Det må heller begynne på det. Det er en del andre ting som en kan ta frem. Hvem er disse som kommer ut av den store trengsel? Vel, likt en gang vi lagt frem det ordet der, for å vise at det er ikke menigheten. Forskjellen på den gruppen og på menigheten, men det kan vi ta en annen gang. Men Johannes åpenbaring kan vi bare stå opp i det 3. kapittel. 10. vers. Fordi du har tatt vare på mitt ord om tålmodighet, vil jeg å fri deg ut fra den prøvelsestund som skal komme over hele jordriket, for å prøve alle som bor på jorden. Dette skriver han jo til menigheten i Philadelphia. At jeg vil fri deg ut ifra den prøvelsens stund som skal komme over hele jordriket. For å prøve alle som bor på den. Nå er det noen som mener at ut ifra betyr at du må være i det for å komme ut av det. At vi altså må være i trengselen, men dette ordet ut ifra betyr, det er oversatt fra det greske ordet ek. Og ek betyr fra. Fra noe. Så du står på utsiden av det. Det er det det betyr. I Romerbrevet 5. kapittel og 9. verset sier, og det som jeg bare prøver å si her i dag, det er at vi skal bli frelst før trengselen. Og når jeg snakker så mye om jødene, så er det for å vise at vi må ikke ta de synoptiske evangeliene og Jesu forkynnelse om rike, og at han kommer etter da trengselstiden til sitt folk, som om det gjelder Guds menighet.
Men når han kommer etter trengselstiden, sier det til Israel som har gjennomlevd trengselstiden, mens menigheten ble bortrykket før. Den er der i himmelen, og det kommer vi ha bevist ved mange andre skriftsteder. Når jeg snakker så mye om jødene, så er det fordi at ikke vi må blande sammen evangeliet til hedningen med evangeliet til jødene. Sånn. Og det, hvis vi gjør det, at vi kan komme i tvil om hvorvidt at vi ble bortrykket før trengselen, eller hvorvidt at vi skal bli bortrykket etter trengselen, da, det ville vi bli hvis vi trodde at det budskapet som gjelder riket til Israel skulle gjelde oss. Så du? I Rombrevet 5 og vers 9, så står det: så meget mere skal vi da, etter at vi er blitt rettferdiggjort ved hans blod, ved ham bli frelst fra vreden. Ser du? 1. Tessalonikerbrev 5 og vers 9 og 10, står det også. Dette er det. Men sa, i det femte verset så taler han om oss. For dere er alle lysets barn og dagens barn. Vi hører ikke natten eller mørket, ikke sant? Så sier han, i det niende verset: for Gud bestemte altså oss som ikke hører natten til. Når nattemørket senker seg over jorda, så er ikke vi der, for vi hører ikke den til. Men han sier, Gud bestemte oss ikke til vrede, men til å vinne frelse ved vår Herre Jesus Kristus. Han som døde for oss, for at vi enten vi våker eller sover, skal leve sammen med ham. Så vi er ikke bestemt til å gå inn i vreden. Åpenbaringen 6. kapittel, 15. vers, da de skal be fjellene og bergkammerne falle over og skjule seg for lammets vrede. Den er ikke der, for Gud bestemte ikke oss til vrede. Han sier, skjule oss for lammets vrede, sier han i åpenbaringen. Ikke sant? Men den vreden som vi finner i åpenbaringen 6, vers 15, 16 og 17, det er ikke den vrede, den skal ikke vi oppleve. Og der er vi med ham. Amen. Pris seg Gud. Menigheten er der bortrykket. Åpenbaringen 4 betegner opprykkelsen. Det har vi vært inne på før i kassetten om trengselstiden og opprykkelsen. Deretter så jeg og se det var en dør åpnet i himmelen, og den første røst som jeg hadde hørt liksom en basun som talte med meg, sa: stig opp her, og jeg vil vise deg det som skal skje heretter. Så ble han presentert for forskjellige ting, men det som han opplever her, det er en opprykkelse. Menighetens tid slutter med Laodikea-menigheten, som er den syvende menighet. Og Enoch var den syvende. Menigheten slutter med Laodikea-tid, den syvende menighetstid. Så kommer opprykkelsen, det er det første han opplever. En røst fra himmelen som sier: opp her, kom opp her. Og straks var jeg bortrykket. I et nu, i et øyeblikk, var han bortrykket i ånden. Og så fikk han se de ting som skulle skje herefter, og der sier grunnteksten metatauta, som betyr efter disse ting, efter menigheten, efter dette. Skjønner du? Jeg skal vise deg som hva som skal skje efter menigheten. Efter menigheten sier forbi. Det er det han får se. Straks var jeg borttrykket i ånden, og se en trone var satt i himmelen, og det satt tre stykker. Følg deg med. Jeg bare må sjekke at jeg følger med her. Og der satt vel hele treenigheten. Han er satt en. Og den ene, han sitter gjennom hele åpenbaringen. Han som sitter ved den høyre hånd er ikke til stede. Jo visst, det er han som sitter der. Pris seg Gud. Vi finner altså at ordet menighet er borte fra det tredje kapitlet, og til åpenbaringen 22 og vers 16, så er ordet menighet fullstendig forsvunnet, for det er ikke menighetens tid vi finner her. Det er mellom åpenbaringen 3, åpenbaring 22:16 er ikke menighetens tid. Det er trengselstiden. Trengselstiden. Menigheten er borte. Det som vi finner i himmelen, det er, som vi ser i kapittel 4, det er de 24 eldste. Og så er det en annen flokk som vi finner i det 13. kapittel. Det er veldig fin liten flokk som vi finner her. I åpenbaring 13 og i vers 6. Så det om antikrist. Det åpnet sin munn. Dyre. Det åpnet sin munn til spott mot Gud. Til å spotte hans navn og hans bolig. Dem som bor i himmelen. Dem som bor i himmelen. Prist være Herren. Vi skal holde litt tilbake til det. Men vi finner altså i kapittel 13 og vers 6. I kapittel 4 finner vi de 24 eldste. I kapittel 13 og vers 6 finner vi de som bor i himmelen. I kapittel 6 så finner vi på jorden,
Altså, det er de som bor i himmelen. Det er de 24 eldste, og det er de som bor i himmelen. De andre som bor i himmelen. Så er det de som er på jorden nå. Det finner vi i kapittel 6. Da er vi ferdig med de som bor i himmelen for et øyeblikk. Så er det de som er på jorden under trengselstiden. Det er martyrene i vers 6, kapittel 6 og vers 9. Da det åpnet det femte seil, så jeg under alteret deres sjeler som var myrdet for Guds ords skyld og for de vitnesbyrd som de hadde. Og de ropte med høy røst, Herre du, hellige og sanne, hvor lenge skal det vare før du holder dom og hevner vårt blod på dem som bor på jorden? Og det ble gitt dem en lang hvit kjortel, at det ble sagt dem at de ennå skulle slå seg til ro en stund, inntil tallet på deres medkjenner og deres brødre som heretter skulle slå seg ihjel, liksom de selv ble fulgt. Så videre. Det er den ene gruppen. Den andre gruppen er de 144.000 som vi finner i det 7. kapittel og 38. vers. Vi bare går fort igjennom, skjønner jeg. Og så finner vi i det 7. kapittel og 9. til 17. vers. I det 7. kapittel og 9. verset, den store skaren som ingen kunne telle, som også var til stede i den store trengsel. Og så finner vi de to vitnene, de to oljesalvere, i kapittel 11, vers 3-12, de er også på jorden. Så finner vi i det 12. kapittel, så finner vi i 12. kapittel og 5-16. verset, får ikke tid til å lese det alle sammen, der finner vi kvinnen. Og i det 17. verset, i det 12. kapittelet, finner vi det som kalles de andre av hennes ett, den som holder Guds bud og har Jesu vitnesbyrd. Kvinnen og hennes sønn som hun fødte, de som ble holdt, tatt vare på i ørkenen, kan bare lese det siden vi har sitert det, i det 14. verset i det 12. kapittelet i åpenbaringen, og den store ørns to vinger ble gitt til kvinnen for at hun skulle flyve ut i ørkenen til sitt sted, hvor hun får sin føde en tid tidligere en halv tid borte fra slangens åsyn. Og slangen sprutet av sin munns vann som en elv etter kvinnen for å rive henne bort med elven. Men jorden kom kvinnen til hjelp, og jorden åpnet sin munn og slukte elven som slangen sprutet ut av sin munn. Her ser du på en overnaturlig måte, så beskytter altså Herren denne kvinnen som representerer levningen av Israel, som skal bli frelst under trengselstiden. Så står det noen andre, og det er de mange, også bønnebarn og mange andre, av hedningene som overlever, de som er av kvinnens slekt, som man sier her, de andre av hennes ett, i det 17. verset i samme kapittel. Det er de andre av hennes ett, og så er det de hellige, som vi finner altså i det 13. kapittel og 7. vers, der kalles det de hellige, det ble gitt dem å føre krig mot de hellige, og seier over dem. Det er et felles navn på de alle sammen. Her finner vi altså at det plutselig blir to avdelinger av Herrens folk. Det ene er den avdeling som er i himmelen, de som er blitt borttrykket og er i himmelen, de som under trengselstidene er gjemt i Herrens hytte, og den andre avdelingen, det er de som er på jorden og som er med i trengselen, og i begge disse to avdelingene er det både jøder og hedninger. I himmelen er de av jødene som ble frelst, Peter, Jakob, Johannes, alle de var jøder og mange, mange andre, jødene og hedninger som ble frelst, og de som er på jorden er både jøder og hedninger. Åpenbaringen 13 og vers 6. Dette verset som jeg synes er så underlig, hvis du tenker litt og grunner litt på det. Jeg synes det er et underlig og et fint navn. Veldig fint. Det er et av de sterke bevisene på at Guds menighet er i himmelen under trengselstiden. For det står her, og du åpnet sin munn til spott mot Gud. Det er jo dyret her, som steg opp av havet. Antikristen som stiger frem i det første verset der, ikke sant? 10 horn og 7 hoder på sine, og 10 kroner, så videre. Alt det der, hvem er dyret? Det er dyret som er åpenbart her, antikrist. Så står det, og dette dyret åpner sin munn til spott mot Gud. Til å spotte hans navn og hans bolig, dem som bor i himmelen. Altså på den tid så bor det noen i himmelen, og hvem er det som bor i himmelen? Hvem er det som bor i himmelen? Se denne fine tingen, bror og søster. Skjønn denne fine tingen. Det er bare to ting som bor i himmelen. Det er to benevnelser på dem som bor i himmelen. Ser du? Han spotter dem som bor i himmelen. Det er hans navn og hans bolig. Hvem er dem som bor i himmelen? Det er hans bolig. For Herren har reist sin bolig over dem. Hvem er det?
Han sier, i min faders hus er det mange rom, står det i vår bibel. I den egentlige grunntekst står det, ikke sant? I min faders hus er det mange boliger. Det står også i engelsk bibel, many mansions, mange boliger. Det talte jeg om på kassetten om bruden. Når vi flytter ut av vårt jordiske legeme, flytter vi inn i en bolig som er gjort ferdig for oss. Det er et oppstandelseslegeme, ligger ikke noen sted i kleskap og venter på oss. Men det er en bolig som er gjort i stand. Så når jeg flytter ut av denne boligen, så er det en bolig, han sier, der skal ikke forferdes. Som der skulle sveve rundt som noen sånne merkverdige ånder som flagger rundt omkring i himmelrommet. Men dere har gjort en bolig i stand for dere. Forstår du? Og hvem er det som får denne boligen? Det er de som bærer hans navn. Boligen er nemlig hans bolig. Og det er de som bærer hans navn, det er jo det han sier her, at det som dyret antikrist spotter, det er hans navn og hans bolig. Dem som bor i himmelen. Ikke og dem som bor i himmelen. Men det er hans navn og hans bolig, det er dem som bor i himmelen. Ser du? Det viser altså at når antikristen regjerer her nede, så må hans folk være der. Og hvilket folk er det? Det er det folk som har godtatt hans bolig, og som har tatt på seg hans navn. Veldig fint vers. Amen. Men er det vi som er Guds bolig da? Men da kan vi jo bare slå opp et vers for å se det. 1. Korinterbrev, 3. kapittel, 16. og 17. verset. Vet dere ikke at dere er Guds tempel, og at Guds ånd bor i dere? Om noen ødelegger Guds tempel, han skal Gud ødelegge. For Guds tempel er hellig, og det er i. Ikke sant? Vi er Guds bolig i ånden. Vi er den bolig som han har i ånden. En bolig i ånden, sier han. Prist være Herrens navn. Vi er et åndelig hus, sier Peter i 2. kapittel 5. vers. Situasjonsbildet har altså forandret seg. I Bibelen, vi finner ifra tidligere de som bodde i himmelen, det var Gud og Guds engler og alt dette, så finner vi nå at det er 24 eldste. Jeg har lyst til at vi skulle bare ta noen minutter til. Og så se på de 24 eldste, så skal vi se sammen når vi er ferdig med de. For de 24 eldste, de representerer den Guds menighet av jøder og hedninger som er i himmelen. De representerer den frelste skare som er i himmelen. Pris være. La oss bare lese Johannes åpenbaring. Åpenbaringen 4 og vers 4. Og rundt omkring tronen var det 24 troner, og på tronene så jeg 24 eldste sitte, kledd i hvite klær, med gullkroner på sine hoder. Det er jo det han sier til menigheten i Laodikea, og som gjelder alle menigheter. Den som sier, og han vil jeg gi og sitte med meg på min trone, liksom jeg sier til å satt med min far på hans trone. Han sier til sine egne disipler, dere skal sitte med meg på 12 troner, det er med Israels 12 stammer, ikke sant? Hva er det om troner? Han sier at det er gitt ham troner og herredømmer. Så sier han videre i det 9. verset. Og når livsvesenene gir ham ære, gir ham som sitter på tronen, han som lever i all evighet, pris og ære og takk, da faller de 24 eldste ned for ham som sitter på tronen, og tilbeder ham som lever i all evighet, og kaster sine kroner ned for tronen og sier, verdig er du, vår Herre og Gud, til å få prisen og æren og makten, for du har skapt alle ting, og fordi du ville, ble de til, og ble de skapt. Jeg skal lese et vers til, om de eldste i Åpenbaring 5, og vers 8-10. Og da det tok boken, da lammet tok boken, falt de 4 disneds og de 24 eldste ned for lammet. Vær med sin harpe og med gullskåler full av røkelse som er de hellige spønner. Og de synger en ny sang og sier, verdig er du til å ta boken og åpne seilen på den, fordi du ble slaktet og med ditt blod kjøpt oss til Gud av hver stamme, jødene, og tunge og folk og etthedningene. Og du gjorde dem til et kongerike og til prester for Gud, og de skal være konger på jorden. Skal være konger på jorden. Det vi leste nå var litt om de 24 eldste som er i himmelen. Og de representerer altså både den gamle og den nye pakt.
Og vi skal se litt på den deling av Guds menighet som er i himmelen og på jorden. I Hebreerbrevet, det 12. kapittel. Hebreerbrevet 12. kapittel 22-23. Men dere er kommet til, i ånden er vi jo allerede satt i himmelen. Selv om vi er legeme her nede. Så sier han i 22. vers, men dere, dere har altså ikke kommet til Sina, til et berg som en kan ta på med hendene, som er så forferdelig at Moses sier forferdelig selv. Men dere, Hebreerbrevet 12, vers 22, men dere er kommet til Sions berg, den levende Guds stad, det himmelske Jerusalem, til englenes mange tusen, til høytidsskaren og menigheten av de førsteføtte, som er oppskrevet i himmelen, og til dommeren som er alles Gud, og til de fullendte rettferdige ånder, og til Jesus mellommann for en ny pakt, og til overspringens blod som taler bedre enn Abels. Her taler han altså om den gammeltestamentlige menighet, høytidsskaren. Her taler han om menigheten av de førsteføtte. Han taler om høytidsskaren og menigheten av de førsteføtte, som er oppskrevet i himlene, og han taler om de fullendtes rettferdige ånder. Er det? Jeg har talt om disse tingene før, men han definerer todelingen av menigheten fra det gamle testamentet og det nye testamentet, som er i himmelen. Og du vet, da Jesus står fra de døde, så tok han med seg en førstegrøde ut av oppstandelsen. Der står at mange av de gamle hellige, de står fra sine graver, ikke sant? Etter Jesu Kristi oppstandelse. De viste seg for mange, fikk oppstandelseslegemer, som de viste seg for mange i Jerusalem. De står sammen med Jesus. Begge disse grupperne her. Og at han tok ut både et folk av jøder og hedninger for sitt navns skyld, det har vi jo lest i Apostelgjerninger 15-14. Bare gå til Jesajas. Fort å lese, jeg noterte noen skriftsteder på det. Jesajas, det 3. kapittel. Og i det 14. verset, jeg synes at vi ikke har tid til å gå inn på hvorfor det skrives sånn, men det står i det 14. verset, du kan grunne på når du får kassett. Herren møter i retten sitt folks eldste og deres høvdinger. Sitt folks eldste, der står her at det var 24 eldste. Tenk på dette uttrykket eldste som Herren møter, og du finner faktisk i dommernes bok at de kalles guder. Men la meg ta midt iblant guder holder han dom, de var eldstebrødrene i Guds menighet. De var guder i den gamle pakt, og vi skal sitte med ham på troner på samme måte som de satt til rette og holdt rett og holdt dom, ikke sant? Han sier han, Gud møter de eldste når det gjelder til dom. Du finner det i Jesajas 24 og vers 23. Og månen, han taler om den tid han skal dom. På den tid skal Herren hjemsøke 21. Himmelens herre i det høye, jordens konger ned på jorden, og de skal samle sammen som fanger i hulen og sette fast i fengselet, og langt om lenge skal de få sin straff. Og månen skal blyges, og solen skamme seg, for Herren, herskarens Gud, er konge på Sions berg og Jerusalem, og for hans eldstes øyne er det herlighet. Han taler altså om at han har de eldste, og det er det han taler om, at den skaren i himmelen skal være konger. De skal være eldstebrødre, de skal være de regjerende, de skal være konger og prester, de skal være eldste sammen med ham i en fase når dommen skal holdes. Dette tallet som jeg var inne på her, for vi leser ingen steder i Bibelen at englene skal bli krona, men eldstebrødrene her, de ble krona. 12-tallet, det finner vi i åpenbaringen i det 7. kapittel. Hva vi gjerne viser med forte og korte ord, hvorfor dette representerer alle de troende. I det 7. kapittel så finner vi de 12.000 av hver stamme. Men jeg tenkte på også i det 12. kapittel og 1. verset, så finner vi om denne kvinnen at på hennes hode var det 12 stjerner. Det representerer jødene. Men jeg tenkte på det ordet som vi finner i åpenbaringen i det 21. kapittel. La oss slå opp det her. I åpenbaringen 21. kapittel og 12. og 14. verset, så finner vi noe angående den himmelske staden, og de som er der, så står det, og den staden hadde en stor og høy mur, den hadde 12 porter, og på portene 12 engler, og innskrevne navnene på Israels barns 12 stammer. Og så skriver han i det 14. verset, og stadens mur hadde 12 grunnstener, og på dem navnene på lammets 12 apostler. Du finner altså at portene har Israels barns 12 stammer, og grunnsteinene, de 12 apostlene.
Vi finner altså de 24. Jeg har lyst til å vise de 24 i en annen sammenheng. I første krønikebok, i det 23. og 24. kapittel. Men det vil ta for lang tid å lese det opp, selvsagt. Det som vi finner der er at Israels barn er delt inn i 24 skift. Fordi det er 24 timer i døgnet. Husker du? At Israels barns hele prestetjeneste er delt inn i 24 skift. Og her representerer altså det samlede presteskap, delt inn i 24 skift i det gamle testamentet. Representert ved 24 ledere på hver skift. Så finner vi her at den samlede Guds menighet fra det gamle og nye testamentet, som skulle være konger og prester for ham, er symbolisert ved 24-tall, altså 2 ganger 12. Det er egentlig en veldig fin sannhet. Men det som jeg bare ville vise deg, det er at de 24 eldste, det er et av hovedbevisene for at menigheten er borttrykket før trengselstiden. For de har fått kroner, vi leser her i Åpenbaringens 6. kapittel. Så det ble for kort tid på akkurat den sannheten der, den skulle vi absolutt ha tatt for oss en gang. Når vi leser at de har fått 12 kroner, leser vi jo at de i det 4. kapittel og det 10. vers, at de faller ned for ham og kaster sine kroner ned for Herren. Og 10 er det at menigheten får kroner. Det er 5 forskjellige kroner som de seirende kan få. Og noen kan få alle 5. Det er 5 forskjellige kroner. I vår bibel er det ofte oversatt med krans, men det som er oversatt med krans er samme ord som oversettes med krone. Vi leser for eksempel 2. Timotus 4, 7-8, rettferdighetens krans. 1. Peter 5, 1-4, ærens uvisnelige krans. Det er 2 forskjellige ting som de skal deles ut for. Filippenser brev 4, 1, hederskransen, som er sjelevinnerkransen. 1. Tessalonika 2, 19, sier det sammen. Så står det i 1. Korinther 9, den uforgjengelige krans. Og i Åpenbaringen 2, 10, står det livets krone. Disse kronene kaster de ned for lammet. Og når tid er det at menigheten får kronen, vet du det? Den får dem når Jesus kommer og henter sine på skyen. Da skal vi stilles frem for Kristi domstol og få lønn etter vårt liv. Ikke etter vårt barnekår, men etter vårt tjenerskap. Ikke etter vår tro, men etter vår troskap. Skal vi få lønn? Og det viser altså at disse 24 eldste, de må representere en skare som først har vært med Jesus. Forstår du? Som først har møtt Jesus på skyen. Det er et veldig, jeg har ikke sett det før, men Gud viser meg det. Det er en skare som først har møtt Jesus på skyen. Og så er det at trengselen, den begynner først i det 6. kapittel. Lenge etter de er omtalt, disse som er med Jesus i himmelen, og som representerer den frelste skaren som er i himmelen, av både det gamle og nytestamentets hellige. Høytidsskaren menigene de førsteføtte, og de hensoveres i fullendtes rettferdige ånder, sammen med de som lever og blir tilbake, som rykkes til syre opp og møter Herren. Det er de 24 eldste som er symbolisert ved 24-tallet. Først i det 6. kapittel og 1. verset, så er det lammet åpner de 7 seil. Og så er det trengselens tid settes inn. Og så er det at antikristen åpenbares. Da det første seil åpnes, så så jeg en hvit hest, og han som satt på den hadde en bue. Og det ble gitt han en krone, og han dratt ut med seier til seier. Det er noen som mener at det er Jesus. Jeg tror alldeles ikke at det er Jesus, men at det er antikrist. Men det er antikristen som prøver å kopiere Jesus ved å sette seg på en hvit hest. Han har jo lest såpass i Bibelen at han vet hva slags hest Jesus skal ha. Så han setter seg på den hvite hesten, akkurat som Jesus gjør i Johannes og bevaring 19 og vers 11, så kommer Jesus med et kledebånd dyppet i blod, og han sitter på en hvit hest. Han sitter på en hvit hest. Men la meg bare helt til slutt vise forskjellen. For det som du leser om her, det er å vise at dette ikke kan være Kristus. Jeg hørte en pinsmedikant som forkynte dette som det skulle være Kristus. Det er ikke Jesus, men det er antikrist, som her i Johannes' åpenbaring 6 og vers 2 kommer inn og gjør sitt inntog på arenaen.
etter at bortrykkelsen har funnet sted. Det som er at han kommer med en bue. Jesus kommer aldri med noen bue, men Jesus kommer med et sverd. Han er fremstilt med sverdet. Mens i Åpenbaringen 19 og vers 15, når han kommer inn her, kan lese det så vi har det. 11. vers. Og jeg så himmelen åpnet og se en hvit hest, og han som satt på den hele trofaste sandru, og han dømmer og strider med rettferdighet. Hans øyne er som ildsluer, og på hans hode er det mange kroner, og han har et navn som ingen kjenner uten han selv. Og han er kledd i et kledebånd som er dyppet i blod, og han er kalt Guds ord, og Herren i himmelen fulgte han på hvite hester, kledd i hvitt og rent fint vin. Ut av hans munn går det et skarpt sverd, for at han med det skal slå hedningene. Han skal styre dem med jernstav og så videre. På hans kledebånd og på hans lenn, han skrev et navn, kongenes konge, Herrenes herre. Nummer 1, den som er på den hvite hesten, som innvarsler åpenbaringens trengselstid, og antikristens kommer på arenaen, han har en bue, han har en hvit hest, men det er bare for å kopiere Jesus. Han har en bue, og med denne buen skyter han piler. Jesus har et sverd, og med sverd skyter du ingen piler. Hvem er det som er omtalt i Bibelen som den som skyter sine brennende piler? Det er Satan. Er ikke det? Han sier i Efeserbrevet 6:16, for at han skulle kunne slukke alle den ondes brennende piler. Så han som kom med buen og pilen sine, det er antikrist. Antikrist, han ble gitt en krone av verden og av jødene. Han ble kronet som konge. Han ble gitt en krone. Men han som kommer her i Johannes Åpenbaringen 19, han har ikke en krone. Der står i Åpenbaringen 6:2 at han som antikrist, at han hadde en bue og det ble gitt ham en krone. Hvem er det som gir han den kronen? Det er jødene som kroner han til Messias, akkurat som vi vil gjøre med Jesus, men Jesus avslo det, men antikrist tar imot det, og det er verdens falske systemer som kroner han til hersker over hele verden. Han har krone som han har fått av politikere og av misforstående jøder. Det er hans krone. Mens Jesus, omtalt i Åpenbaringen 19, der står at på det 12. verset, på hans hode er det mange kroner. Mange kroner. Denne kronen har han ikke fått hverken av jøder eller verden. Når Jesus kommer, så står det at skaren, for å gå til Åpenbaringen 19 igjen, at skarene som følger Jesus, der står de fulgte han på hvite hester. Står det ikke det? Når Jesus kom på sin hvite hest, er han fulgt av en skare på hvite hester. Når antikrist kom på sin hest, og med sin pil og bue, og med sin krone, så står det at han er fullt av en skare, ikke på hvite hester, men han er den ene hesten som følger etter, den er rød, den andre er gul, og den tredje, den er sort. Så han er ikke fullt av en skare på hvite hester, men han er fullt av ryttere som kom på gule og sorte og røde hester. Så det kan umulig være den samme. Det kan umulig være den samme. Denne rytteren som vi finner i Åpenbaringen 6, i Åpenbaringen 19, mener han kommer etter at trengselstiden er ferdig. Etter at trengselstiden er ferdig. Før antikrist kan åpenbares, så må det som holder igjen, som står i 2. Tessalonikerbrev 2:6-8, ryddes av veien. Ryddes av veien. Og jeg slo opp dette uttrykket, og det står ek mesu genetai, som betyr ut, må ut av deres midte, må ut ifra dem, må tas ut av den andre flokken. Så du? Det betyr rett og slett ek, som jeg sa i sted, som betyr ut, ut fra. Ek mesu genetai, som betyr ut ifra deres midte. Det er menigheten som må ut. Prist være Herren. Ryddes av veien, står det i vår Bibel. I 1978-oversettelsen har de den riktige ordlyden, for der står at de må først tas bort. Først tas bort. Jeg har undersøkt de andre bibler som jeg har hjemme, og noen sier de må ut av scenen, de må bli borte, de må fjernes, før antikrist og disse tingene kan komme. Menigheten er den som holder igjen. Priset være Herren. Halleluja. Menigheten er den som holder igjen. Vet du hvorfor menigheten må ryddes bort? Fordi Jesus sier i Matteus 16, først sier han, jeg gir dere makt
til å trede på slanger og skorpioner og over et hvert fiendomsvelde ingenting skal kunne skade. Antikrist kan ikke ha sånn en maktfaktor i verden som ingenting skal kunne skade, som må ryddes bort. Den må ryddes bort før han kan komme. Før han kan slippes løs. Det er som en demning. Det kan ikke bryte løs når demningen er borte. Det er også det Jesus sier i Matteus 16. Han sier at dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Ser du? Den må ryddes bort. Før at dødsrikets porter kan få makt, så må denne hindringen ryddes bort. De som har makt over onde ånder, de som har makt over sykdomsmakter, de som har makt, de må ryddes bort. Ser du? Jeg ønsker bare å si til oss, la oss ikke forvirres i denne tida. Av de mange, mange og flere røster som forkynner at vi skal gå gjennom trengselstiden. At vi skal inn i trengselstiden og oppleve den store trengselen, vi skal ikke det. Jeg må si at da har jeg totalt misforstått dette budskapet i Bibelen, hvis det er så at vi skal inn i trengselstiden. Jeg tror at vi skal ryddes bort før trengselen kommer, og det står like for døren. Og vi kan vente Jesu gjenkomst når tid som helst. Så la oss være våken og være edre og vente på ham.